En 85 falt i boligen sin på Lambertseter i Oslo. Sønnen fant moren sterkt skadet, og hun måtte fraktes med ambulanse til sykehus. Politiet vet ikke hvem som står bak ugjerningen. Det er ikke tegn til innbrudd, og ingenting er stjålet fra leiligheten. Kvinner fra Fræna som var ble i dag alvorlig skadet etter å ha blitt overfalt og mishandlet i boligen sin på Lambertseter i Oslo. Politiet vet ikke hvem som står bak ugjerningen, men det er ikke tegn til innbrudd.